Prolog. Nasjonalgalleriet, Oslo, klokken 17.14. Den omstridte direktøren Sondre Nugren stavret fra sal 31 inn i sal 30. Ved den vestre kortveggen ble han stående og svaie foran Eilif Pettersens Kristian II undertegner dødsdommen over Torben Okse. Han grep om hjørnet av det tunge oljemaleriet og rykket det til seg, så det løsnet fra stålvaierne. Nugren tok to skritt bakover, før bildet gikk i parkettgulvet med et brak. Kong Kristian lå og glodde i taket. Nugren smilte fornøyd. Han hadde aldri likt det bildet. Direktøren spisset ører. Som ventet lød det ingen alarm. I stedet hørte han en rytmisk lyd fra trappegangen. Tunge, selvsikre fottrinn nærmet seg. «Opp med hendene!» lød en kald røst med ubestemmelig østeuropeisk aksent. Nugren mente det måtte være enten tsjekkisk eller polsk, men han kunne ikke bestemme seg. Han snudde seg og gransket mannen som steg ut av skyggene og rettet en pistol mot ham. Østeuropeeren var kortvokst og bred, med en såte av rødt hår. Ansiktet var rundt og klumpete, med smale øyne. Han var kledd i slips og en sort dress som virket for trang for ham. Pistolen glinset insektaktig i det duse lyset. «Skyter du meg hvis jeg ikke løfter hendene?» spurte Nugren. «Ja.» «Lar du meg leve hvis jeg løfter hendene?» «Nei.» «Da skjønner jeg ikke hvorfor jeg skal løfte hendene», konkluderte Nugren. Selv om han var truet på livet, hadde han ikke mistet sin evne til å trekke logiske slutninger. «La verda», sa østeuropeeren. «Men fortell meg hvor de er.» «Hendene?» «Nei, gjenstandene jeg leter etter. Tingene som for enhver pris ikke må komme for en dag.» Nugren nikket megetsigende. «Og de, ja.» «Det er ikke lett å forklare når man er nødt til å snakke i så generelle vendinger», unnskyldte den rødhårete mannen seg. «Nei», sa Nugren, «men så blir det mye mer spennende på den måten.» «Hvor er de?» bjeffet østeuropeeren. «Jeg skal fortelle hvor de er», sa direktøren, men han beholdt hendene demonstrativt ned langs siden. Da Nugren hadde fullført løgnen, gliste den bevæpnede mannen fornøyd. «Jeg tror deg. De tre andre fortalte akkurat det samme.» Herre jemini, østeuropeeren hadde funnet alle fire. De eneste levende mennesker som kjente det hemmelige skjulestedet. De hadde avtalt at om noen forsøkte å true hemmeligheten ut av dem, skulle de alle fortelle samme skrøne. «Har du drept dem?» «De håper jeg da», svarte mannen med pistolen.